Se på laget som kommer her i sort og hvitt. Det rått, det laget i hjertet yep. mitt. Odd FanTV, Alexander. En ny krisekamp hjemme mot Kristiansund, 2-4. Nå føler jeg at ikke det mulig å synke så mye dypere enn Odd har gjort i høst. Du enig? Nei, og så hadde det ikke vært for de vel 8-7 poengene som vi har ned til Kvalik og Nerik, så hadde ikke det vært mulig. Det her er skammelig. For de 11 siste kampene i Tippeligaen, så har Odd desidert sist på den tabellen? Ja, det er jo ikke, det er jo ikke tall som overrasker når man har sett hva som har blitt prestert på matta her. Kanskje særlig på hjemmebane så har det vært fryktelig skuffende også. Det er, vi er nå et lag som har begynt å score litt flere mål enn tidligere, men vi har jo åpnet slusene bakover. Og det er skummelt å se hva Odd holder på med for tiden. Vi er ikke oppe i press, vi har et dårlig tempo. Vi har en bekkerekke som ikke henger med hver gang det slås i bakrom. Vi greier ikke å ta ut mellomrommet, så man får gjøre som man vil der. Så det er mulig å score på det på alle mulige måter for tiden. I sommer så hentet vi Kastrati, og Kristiansund henter Mava. Hvordan er det mulig at det er store Odd som ender opp med Kastrati og lille Kristiansund bare henter Mava, når vi ser hva som skjer ut på banen her? Det burde vært motsatt. Jeg skulle gjerne ønske det, i hvert fall sånn som det så ut i dag. Når nok jeg har sett Kristiansund så mye, så hvordan Mava har prestert i andre kamper, det vet jeg ikke helt. Men det er klart at han var mye bedre. Hva var forskjellen på laget? Ja, han var vel en av 11 forskjeller, sånn stort sett. En type som han hadde gjort mye mer for Odd enn det de to spissene Odd hadde i dag klart å få til. Altså, det var mye mer tempo, han er sterkere enn de, skyter bedre. Bedre på alle mulige måter. Det er litt skremmende å se måten Odd taper på også. Blir på en måte på grensa til utspilt. Altså, det er jo litt overdrivet kanskje å si det, men Kristiansund kommer helt fryktløse. De frykter ikke Odd, og de triller ball, og de er ikke stressa og spiller Odd ut, i hvert fall i perioder. Det synes jeg er skremmende. Ja, det er ikke noe grunn til at noen motstandere skal frykte Odd. Altså, det er, nå er jo Kristiansund et lag som også kjemper om medalje, og de har en helt annen form enn det vi har. Men ser man på historikken og størrelsen på klubbene, så burde det ikke vært det forholdet som er nå. Altså. Odd som fotballklubb skal være bedre enn Kristiansund over en hel sesong. Og det ser man jo ikke i dag på ingen måte. Så det er jo ikke noe tvil om at de har jobbet bedre i Kristiansund enn det de har gjort her i Skien over flere år. Og da snakker vi jo om flere ting. Da må vi snakke om sportslig ledelse, vi må snakke om Tore Andersen, vi må snakke om hovedtrener Jan Frode Nordnes, for vi har stått og klaget mye på spillere i år. Vi har snakket om keeperplassen, vi har snakket om spissplassen, vi har snakket om diverse forskjellige ting. Er tidspunktet også inne for å virkelig rette pekefingeren mot de som faktisk bestemmer? Ja, det er jo de som har ansvaret når det går så gærent over tid. Altså, for det her er jo ikke noe som at Odd begynte å spille dårlig, det er jo ikke noe som skjedde i går. Ikke sant? Altså, så skal man bygge en god fotballklubb, så er man helt avhengig av å gjøre de rette tingene også utenfor banen. Så det vi må kreve nå er at, altså jeg skal ikke si at Nordnes må gå, i hvert fall ikke sånn med en gang, men de som er på sidelinja, de som er i administrasjonen og jobber med det sportslige, må gå en solid runde med seg selv, for de skal drive med toppfotball, og det er ikke det vi ser her nå. De må gjøre en grundig evaluering, og klart at altså, sportslig ledelse i Odd må se på om det finnes alternativer til
til for eksempel Jan Frode Nordnes og vurdere det opp mot neste sesong. Og man også, bør også se om det finnes andre alternativer, andre løsninger, andre steder i tredje etasje. Mm. For det var fraksjoner blant odderne i dag, spesielt også litt sist, som begynner å rope på at Nordnes må gå og sette ned Jan Frode Nordnes og sånn. Det er ikke noe supportklubben står innenfor, men enkelt medlemmer har havnet der, at det er der fokuset ligger nå. Ja, det klart, jeg skjønner det veldig godt. Tidlig så er det mye misnøye når man bivåner det som skjer på matta. I dag, klart, altså, supportklubben, eller det er jo ikke veldig mye lyd fra supporterne her i dag, så det var ikke noe sånn stor kamp for vår del heller. Klart, det gjenspeiler jo litt den situasjonen man er i. Men så fotball er følelser, og hadde man, kan du si, altså, hadde man ikke reagert på det som skjer på banen, så ville jeg vært enda mer bekymret. Likegyldighet er kanskje det farligste som ville skjedd Odd. Sånn sett så er jeg glad for at det kommer bekymringsmeldinger fra tribuna. Og jeg skjønner jo det også, at jeg venter nesten at hvis det her fortsetter, så vil jo mishagsytringene øke. Noe annet vil overraske meg, og det tror jeg klubben er veldig klar over også. Ok, takk skal du ha, Alexander.